Mitt navn Tore Linné Eriksen. Jeg har fått beskjed om å være det som nå heter moderator for denne bolken. Jeg har ikke tenkt å be deltakerne om å moderere seg, hvis det var det som var meningen. Jeg er medlem av redaksjonen i dette tidsskriftet som heter Gnist. Denne siste bolken har jo det samme navnet som konferansen som helhet. Alternativ til krig, eller kanskje motstand mot krig, kunne man hatt i parentes, og veien til fred. I det ligger det jo et annet perspektiv enn det Sigurd Jarlsen siterte fra Jens Stoltenberg, om at det er våpen er veien til fred, sier generalsekretær, som er sekretær for generalene, derav titlen. Jeg håper at vi i den siste runden her kan bringe samtalen litt inn på det norske, det vil si NATO-perspektivet. Det har, bortsett fra innledning av Sverige, ikke stått så sentralt som mange i panelet mener, regner jeg med, at har bør gjøre. Siden det påvirker både norsk rolle når det gjelder eventuelt å bidra til en form for motstand mot krig, eller muligheten for utformingen av en norsk sikkerhets- eller forsvars- eller krigspolitikk, fritt valg. Det er tre deltakere i dette panelet, som alle har, eller som har ulik bakgrunn, men som alle kommer til å snakke litt ut fra de erfaringer de har hatt, også i denne diskusjonen spesielt. Først er det Synne Høyslott Bjørbekk, som er med blant annet fordi at hun var Rødts, partiet Rødts representant i Forsvarskommisjonen. Og har skrevet en særuttalelse, som ikke er det minste sær, hvis du spør meg, som er delt ut til mange, og som fortsatt tror jeg ligger noen eksemplarer av, ute i trappa, som jeg anbefaler sterkt. Og det er også et utfyllende intervju med Bjørbekk, i dette siste nummeret av tidsskriftet Gnist. Dette var reklamen. Den neste innleder har en bakgrunn som kanskje skiller seg litt mer fra mange i denne salen. Det er Kai Eide, en av Norges mest erfarne og framstående diplomater, med bakgrunn i flere runder ved norske NATO-ambassaden, inkludert også som NATO-ambassadør, og spilt en sentral rolle i mange av NATO-samtalene, og har vært knyttet til megling og krisehåndtering både på Balkan, og senere også som FNs leder for, i Afghanistan i en 2-3 års periode. Og vi er veldig spent på og håper at han også kan bruke sine erfaringer inn i denne samtalen. Og den siste er Jørgen Johansen, som er knyttet til fredsbevegelsen. Beklager at jeg bruker dette fremmedordet. Jeg har bestemt meg for ikke bruke så mange fremmedord, og som da i mange år var knyttet til fredsinstituttet, fredsstudiet i Universitetet i Tromsø, men som har vært bosatt i 40 år i hvert fall i Sverige, og som har gitt opp den akademiske verden, og driver nå en utstrakt forfatter- og publiseringsvirksomhet, blant annet et tidsskrift som heter Journal of Resistance Studies, og i det ligger det motstand mot krig, og særlig ikke-voldelig eller konstruktiv motstand, som er titlen også på en bok som akkurat er kommet, hvor Johansen er en av medforfatterne, Constructive Resistance, Resisting Injustice by Creating Solutions. Det er de tre. Og aller først, og ikke minst, skal det innledes med Birgitte Grimstad, som sitter der, som skal synge denne sangen. Ja. Når Erling Borgen nevnte at han hadde fulgt Sigurd Jarlsen i hvert fall 50 år, så har vel jeg fulgt Birgitte Grimstad i nærmere 60. Og det sier jo noe om oss begge to. Hun skal synge sangen «Herr President», som egentlig var en fransk sang, «Monsieur le Président», som ble skrevet i protest under den første Indokina-krigen, altså Frankrikes krig mot avkolonisering fra 1945 til 1954, og som ble forbudt,
og som ble sunget mye igjen under krigen mot Algeri, hvor den også ble forbudt, men her er den ikke forbudt. Og den en norsk tekst av André Bjerke. Og så har hun med seg på gitar, og det synes jeg meget sentralt i denne sammenheng. Det Jonathan Shapira, som en avhoppet israelsk helikopterpilot. Som for akkurat 20 år siden, i 2003, ledet aksjonen blant piloter som nektet å bombe sivile. Vær så god, begge to. Herr president, jeg skrev et brev jeg nu vil sende. Fordi tid kan hende, de leser dette brev. For jeg har mottatt selv et brev fra militæret, som sier jeg skal være ved fronten onsdag kveld. Men jeg blir ikke sendt til jorden for å drepe, så meg skal ingen slepe. I krig, herr president, beklager hvis det gjør dem sint å lese dette. Nu har de altså sett det, jeg vil bli desertør. I krigen har jeg selv sett far og brødre falle. Selv forlot jeg alle de små som gråt farvel. Min mor fant hvilested der ingen sprenggranater og syngende soldater forstyrrer hennes fred. De årene jeg satt som fange tok de fra meg den kvinnen livet ga meg. Mitt hjerte har du tatt. I morgen tidlig går jeg ut av huset føren. Det gryr og stenger døren mot livets døde år. På hebraisk. Savot kuda kulchem Hamilchama nifshat Al titgayso af pa'am סרבו להילחם אם כבר נותנים פה דם תיתן אתה הכל אתה נועם גדול כבוד ראש הממשלה אם תבקשו עוד אמון על הבולשת שאין לי נשק הם יכולים Dear Norwegians, the money in your pockets is made of guns and rockets. Now let's talk about peace. Som tigger vil jeg gå på veiene I rike, og der vil jeg predike for store og for små. Si nei til dette hat som krigens lov vil fordre. Nekt blankt og lystre ordre. Bli aldri mer soldat. Herr president, om blod har de nu talt så meget. De bør gi deres eget for slik aposteltro. Men tar de meg som meld til Herren at jeg bare kan skytes uten fare. Jeg skyter ikke selv. Jeg skyter ikke selv.
Og godt, er den på nå, ja. Ja. Vi tar en til, vi. I natt jeg har så lyst til å høre hva som virkelig står i den teksten. I natt jeg drømte noe som jeg aldri drømt forut. Jeg drømte det var fred på jord, og alle krig var slut. Jeg drømte om en jättesal der statsmenn satt i rad. Så skrev de på et reversal og reste seg og sa: «Det finnes inga soldater mer. Det finnes inga gevær. Og ingen kjenner lenger til det ordet militær.» På gatorna gikk folk omkring og gikk fra krog til krog, og alle drakk hverandre til og dansade og log. I natt jeg drømte noe som jeg aldri drømt forut. Jeg drømte det var fred på jord, og alle krig var slut. Kom igjen! I natt jeg drømte noe som jeg aldri drømt forut. Jeg drømte det var fred på jord, og alle krig var slut. Jeg drømte om en jättesal der statsmenn satt i rad. Så skrev de på et reversal og reste seg og sa: «Det finnes inga soldater mer, det finnes inga gevær, og ingen kjenner lengre til det ordet militær.» På gatorna gikk folk omkring og drog fra krog til krog, og alle drakk hverandre til og dansade og log. Lykke til! Det er så godt å se noen fredsmarsjere her. Ha det bra! Hjertelig takk til begge to. Hvis man vil høre mer fra Birgitte Grimstad, eller av Birgitte Grimstad, så har hun lagd en dobbelt-CD for Besteforeldrenes klimaaksjon, som heter «Vi må være gode mot menneskenes jord». Og nå har jeg lyst, jeg ser ikke alle salen, men jeg tipper at noen her kan være medlem, eller er i aldersgruppa, for besteforeldre. Etter dette så er jo mange ord blitt bokstavlig talt prosaiske, men jeg håper også at paneldeltakerne vil synge ut, og først Synne Bjørbekk. Ja, takk for fin sang. Å snakke om veier til fred i Ukraina i dag, det er en vanskelig øvelse. Det er lett å bli stemplet som Putin-tilhenger, som mange har vært inne på her. Eller for å støtte russiske synspunkter når man prøver å forstå konflikten. I enhver krig så er det en høy grad av psykologisk krigføring, som Sigurd Allen redegjorde godt for. Og nettopp derfor er et kritisk ordskifte så viktig, og i så måte så synes jeg denne konferansen har vært et utrolig viktig og godt bidrag. I Norge så er den rådende konsensusen at våpenstøtte til Ukraina er nødvendig, og at krigen mot Russland kan vinnes. Ut fra et sånt perspektiv så blir krigen en kamp mellom det gode og det onde, og løsningen kan bare være at fienden må knuses. På den andre siden så har russiske
Både den russiske politiske og militære ledelsen uttrykte at dette er en eksistensiell krig for Russland. En krig de ikke kan tape, og der bruk av atomvåpen kan være siste utvei. Jeg vil prøve å begrunne hvorfor jeg mener at våpen ikke er veien til fred. Et første steg mot veien til fred må tvert imot innebære et forsøk på å prøve å forstå hvordan begge sider tenker. Noe som er noe annet enn å forsvare en av partene. Som Thomas Theoreme, en sosiologisk teori fra 1920-tallet, beskriver ganske godt. Hvis mennesker definerer situasjoner som virkelig, så blir de virkelig i sine konsekvenser. Med andre ord, mennesker og stater sin tolkning av en situasjon påvirker deres handlinger, og derfor er det viktig å få fatt på denne fortolkningen for å kunne forutse, men også for å kunne forandre deres handlinger. I 1982 så presenterte Palmekommisjonen sin rapport med navnet «Vår felles fremtid» for FN sin generalforsamling. Her heter det at ingen er sikker før alle er sikre. Det var i en verdenssituasjon som minnet mye om den vi er inne i nå. Kommisjonen, ledet av Olav Palme, mente at alle parter i konflikten må bli hørt, og at FN må være en sentral fredsmekler. Og et annet budskap var at opprusting ikke skaper sikkerhet og fred, og at man i stedet må prøve å etablere en felles sikkerhetsarkitektur som gir et løfte om felles overlevelse i stedet for en trussel om gjensidig ødeleggelse. Dette bygde på en erkjennelse av at jeg kan ikke bli trygg om naboen min ikke er trygg. Tiltak på den ene siden vil uunngåelig møtes av mottiltak på den andre. Noen år senere, i 1990, så introduserte Paris-charteret prinsippet om udelelig sikkerhet og suveren likhet i et Europa uten delelinjer. Men denne politikken har dessverre ikke blitt fulgt opp. I stedet for udelelig sikkerhet så har stormaktene prøvd å øke sin egen sikkerhet, sin makt på bekostning av andre, og i stedet for et Europa uten delelinjer så er vi inne i en ny kald krig, der stormaktene sin konkurranse om politisk innflytelse, militær kontroll og tilgang til markeder og ressurser skjerpes. Den vestlige fortellingen om krigen i Ukraina hevder at Russland gikk til angrep uten provokasjon, og at vi har med et ekspansjonistisk Russland å gjøre. I dette bildet så er Ukraina sjanseløs uten vestlig våpenstøtte, og fred kan bare oppnås gjennom krig på slagmarka. Dermed så blir krigen til noe uunngåelig, noe som ikke kan avverges eller stanses. Og jeg mener at dette er grunnleggende feil. En viktig dimensjon med krigen i Ukraina er den geopolitiske rivaliseringen mellom Russland på den ene siden, og nå i stadig tettere allianse med et fremvoksende Kina, og en USA-dominert vestlig verden på den andre. Men i motsetning til under den kalde krigen, så er USA nå helt overlegen Russland når det gjelder konvensjonell militær styrke. Etter Sovjetunionens sammenbrudd så har de fleste tidligere Varsava-paktlandene blitt medlemmer av NATO, og i 2008 så vedtok NATO at man ville ønske Georgia og Ukraina velkommen som medlemmer. Putin uttalte med en gang at en sånn NATO-utvidelse ville bli oppfattet som en direkte sikkerhetstrussel. Og samme år så meldte William Burns, som da var amerikansk ambassadør i Moskva, at for Russland så var Ukraina den rødeste av alle linjer. Og som flere her har nevnt, så er det mange politiske eksperter, politikere i USA som har advart om at dette ville øke risikoen for krig. Men dette vedtaket ble opprettholdt på NATO-toppmøtet i Brussel sommeren 2021, og samtidig så inngikk USA et avtale om strategisk militært samarbeid med Ukraina. Russlands svar på NATOs strategiske fremrykking har jo vært en stadig mer aggressiv storrussisk sjåvinisme. Og som kjent så invaderte Russland Ukraina i 2022, og det har ført til veldig store tap, spesielt militært på begge sider, men også store sivile tap i Ukraina. Jeg mener at spørsmål vi er nødt til å tørre å stille, er om NATOs østutvidelse og den opplevde innringingen av Russland kan ha påvirket russiske vurderinger, både i tida før og nå under krigen.
Og gitt at man var advart på forhånd, hvorfor gjorde man det man gjorde likevel? En relevant parallell er jo Kuba-krisen i 1962. Da hadde Sovjetunionen plassert atomraketter på Kuba. Det ble ansett som en trussel mot amerikanske sikkerhetsinteresser. Og den amerikanske responsen var å sette i gang en blokade av Kuba og true med atomkrig. Og USA krevde en demontering av basen og fjerning av offensive våpen. Og krisen brakte verden på randen av en atomkrig. Hva hadde skjedd dersom Sovjetunionen og Kuba hadde stått på prinsippene? Ingen ville vel ha forsvart en amerikansk respons på dette, men det er likevel temmelig sikkert at den responsen hadde kommet. Det både Kuba-krisen og krigen i Ukraina viser, det at enten vi liker det eller ikke, så opererer stormakter med sikkerhetssfæra. Og det må vi på et eller annet vis forholde oss til. De som har peket på dette blir ofte beskyldt for at de ser på mennesker som brikker. Men det man sier det er jo egentlig at stormaktene alltid har betraktet mennesker og andre stater som brikker. Og dette er ikke noe unntak. Og jeg tror, som Arne Overeim sa, at en realistisk snarere enn en moralsk innstilling er nødvendig for å finne diplomatiske løsninger for å unngå en eskalering. Og kriger som involverer atomvåpen er spesielt farlig. Da er det i alle fall avgjørende å finne en pragmatisk forhandlingsløsning, som Kennedy og Khrusjtsjov i 1962, fremfor å kjøre hardt mot hardt. Ser vi noen forsøk på dette i dag? Jeg vil hevde at svaret i all hovedsak er nei, i hvert fall fra NATOs side. Både før og under krigen i Ukraina så har vi sett forsøk på å fremstille medlemskap i militæralliansen NATO som en slags menneskerettighet. Da Olaf Scholz var i Moskva i håp om å forhindre Russlands brutale overfall på Ukraina, så prøvde han først å berolige med at Ukraina blir ikke medlem i NATO i min tid. Men dette ble kjapt skutt ned av Biden og Stoltenberg, som begge understreket at bare Ukraina kan avgjøre om de skal bli medlem i NATO. Det var dette frihet handlet om. Også i en tidlig fase av krigen, når Zelensky åpnet for en fredsavtale med Russland, der Ukraina mot garantier skulle holde seg utenfor NATO, så var Stoltenberg kjapt på plass under forhandlingene i Tyrkia med sitt mantra om at prinsippet om et lands frihet er friheten til å bli med i NATO. Og Stoltenberg har også senere torpedert andre fredsinitiativ, som Kina for eksempel sin plan for en forhandlingsløsning. Og så har vi jo hørt andre bakvendte utsagn som at våpen er veien til fred, og at solidaritet er samhold i verdens mektigste militærallianse. Selvsagt ligger hovedansvaret for fred på angriperen, på Russland. Men det kan ikke bety at de som har advart mot NATO sin ekspansjon var på vidda. De fikk jo helt rett. Og kanskje er nøkkelen til en fred også i dette. Retten til å forsvare sitt land mot et angrep, det er grunnleggende. Men når retten til å velge militær tilknytning også utropes til et prinsipp, så er det grunn til å snu på spørsmålet og spørre, hvem er det som rir prinsippet? Hvor mange skal dø for at også Ukraina skulle kunne bli medlem av NATO? Under den kalde krigen så ble det bygd opp en alliansefri bevegelse, der også europeiske land var medlemmer. Det ble jobbet for å motvirke blokkpolitikken og for militær nedrusting. Kanskje ville en sånn politikk i dagens situasjon ha skapt større oppslutning i resten av verden mot Russlands brudd på folkeretten. Det er mange som har opplevd NATO sine kriger i Irak, Libya, Afghanistan, og de tror ikke på Vestens omsorg for menneskerettigheter og folkeretten. Og vi nå ser krigen mot Gaza i all sin gru, med full støtte fra USA, så ser vi hvor mye menneskeliv egentlig er verdt. Nå drepes tusenvis av forsvarsløse, innesperret, unger, kvinner, menn i Gaza, og denne gangen så er det okkupanten Israel som får
våpenstøtte. Er det dette som er de vestlige verdiene? Biden har uttalt at han ser krigen i Ukraina og krigen mot Gaza som en del av den samme kampen for amerikansk hegemoni. Kan vi da tro at påstanden om at våpen er veien til fred har vært oppriktig meint? Eller har målet hele tiden vært å svekke Russland mest mulig og gå så langt som det er mulig å gå uten å utløse atomkrig? Noen mener at krigen i Ukraina har endret alt, og mitt syn er at ingenting av dette er nytt. Heller ikke i dag er det usolidarisk å gå imot våpenkappløp, NATO-utvidelser, eller å underlegge hele Norden NATO sin atomstrategi. Det skaper ikke en fredeligere verden. Så nå er det viktig å våge å ytre seg, også når det går på tvers av det allment aksepterte. Vi må våge å snakke om fred og kreve at politikerne kaster kreftene inn i fredsforhandlinger fremfor militær konfrontasjon. Prisen for å fortsette dagens kurs kan bli veldig høy. Takk. Takk skal du ha, og da er ordet ditt, Kai Eide. Mange takk. Hører dere meg igjen gjennom den, eller må jeg gå helt frem? Hører meg nå? Ok, først må jeg si, Birgitte, det minnet meg om slutten av 60-tallet i Frankrike. Monsieur le Président, je vous écris une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Ja. Sånn var det. Men jeg har lyst til å følge på det Synne snakket om. NATO-medlemskap, NATO-utvidelsen, og så videre. Jeg begynner å bli gammel. Altså, når jeg er stiv i ryggen, så er ikke det fordi jeg... gammel, men fordi jeg har blitt tvunget inn i SATS-medlemskap. Men jeg har vært med en stund, altså jeg har vært med på NATO i 11 år til sammen, på 80-tallet, 90-tallet og 2000-tallet. Tre vidt forskjellige organisasjoner, egentlig, nesten, på 80-tallet. Det var preget av det vi også hadde. Jeg var med på 70-tallet i KSSE, som det heter den gangen. Og hva er det som skjedde? Omfattende samtaler mellom øst og vest som helhet, 35 land satt sammen da, og i tillegg supermaktene, Russland, Sovjetunionen og USA, som satt og diskuterte langdistansekjernevåpen, kortdistansevåpen, antirakettsystemer. Til slutt så var det også open skies, husker dere, ikke sant? Og så i OSSE så satt vi og diskuterte adferdsregler. Hva gjør vi med konvensjonelle styrker? Jo, de kan bare plasseres sånn og så langt fra grensene. Hva varslingstid? Det kunne ikke være mer enn så og så mange. Hva? Detaljerte ting som ble forhandlet år etter år etter år. Og da vi var ved slutten av 80-tallet, eller siste halvdel av 80-tallet, så var det et nettverk av avtaler som styrte hvordan Europa skulle operere, liksom, hvordan vi skulle behandle hverandre. Og USA og Kanada selvfølgelig. Så kom 1991. Jeg husker den møte vi hadde i NATO, utenriksministermøte, og så sier den sovjetiske ambassadøren, jeg har en endring i kommuniké. Hver for dere som dere ser, så er det ikke skjev hva NATO er. Det er fordi at vi har akkurat fått en melding fra Moskva om at Sovjetunionen ikke lenger eksisterer. Det er litt en melding for å få opp i NATOs hovedkvarter desember 1991. Og hva skjedde etter det? Jo, vi var begeistret. Vi gikk inn i en helt ny fase. At vi hadde vunnet på en måte. Det var ikke det som var... Altså, selvfølgelig spilte det en rolle. Det som hadde skjedd i forhandlinger og så videre. Men det var jo russerne selv. Det oppgjøret i Moskva som førte til at Sovjetunionen gikk i oppløsning. Men det jeg vil frem til er... Fra midten av 1990-tallet så stoppet samtalen. Og hvorfor ble disse samtalene i gang satt in the first place? Jo, det var fordi både amerikanerne og sovjetene forstod at det var i ferd med å bli for farlig. Det ble for kostbart, vi kunne ikke drive på sånn lenge. Vi var ikke glad i hverandre.
Men det ble for farlig. Og noe måtte gjøres. Det oppdaget man ikke minst etter Kuba-krisen, invasjonen i Tsjekkoslovakia, og så videre. Og der er vi i dag, ikke sant? Nå har vi siden 1990-tallet nesten ikke snakket sammen. Opprettet noe som heter NATO-Russlandsrådet etter hvert. Men det var egentlig ganske dødt fra begynnelsen. Jeg har aldri hatt noen seriøse diskusjoner der. Og i supermaktsdiskusjonen, hva skjedde der? Den ene avtalen etter den andre har ramlet sammen. Noen på grunn av russerne, noen på grunn av amerikanerne, eller noen fordi den politiske geografien hadde endret seg helt, ikke minst i Europa. Så i dag sitter vi i en situasjon hvor det bare er én avtale som dingler sånn litt i lufta der, og vi vet ikke, kanskje er den snart forsvunnet den også. Og i tillegg så har det kommet nye ting. Det dreier seg om cybervåpen, det dreier seg om kunstig intelligens, det dreier seg om, autonome våpen, og så videre og så videre. Masse ting å diskutere som vi må diskutere, for det er ferdig med å komme ut av kontroll. Så gjør vi det ikke. Så det vi egentlig burde konsentrere oss om i dag, men det er jo å si, nå har det blitt for farlig igjen, og det koster for mye. Vi kan ikke greie dette her lenger. Men vi står ikke der. Jeg har endret mitt foredrag som jeg holder om sånne ting, fra krig i Europa, ikke sant? Noe sånt, verden i turbulens til en verden i brann. For det er snart. Og da snakker jeg ikke bare om krigen i Ukraina, krigen i Midtøsten, men kombinert med klimakrisen, kunstig intelligens og en rekke andre ting som vi ikke har kontroll over. Det er livsfarlig at vi ikke har kommet lenger enn vi har. NATO-medlemskap, utvidelsen fra 1990-tallet og utover. Var det mulig å stoppe det? At det begynte hvertfall med Polen, Ungarn og så videre? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det var uunngåelig at det skjedde. Også fordi vi levde i en situasjon hvor vi trodde at alle ville skulle bli akkurat som oss, ikke sant? Liberale demokratier. Og så hadde vi liksom opphevet alt som heter geopolitikk. Hadde ikke rett på noe innflytelsesfære lenger, annet enn USA, selvfølgelig. Vi har alltid et unntak her. Sånn var det, med andre ord. Vi kunne ekspandere østover så langt vi ville. Og som sagt, jeg tror det var umulig å stoppe det i begynnelsen. Også fordi at Helsingfors-traktaten fra 1975 sier at enhver stat har rett til å tilhøre eller ikke tilhøre en allianse. Så nærmer vi oss da, ikke sant, med Ukraina. Og man har en lang diskusjon i NATO. Jeg var selv i Odessa og reklamerte for ukrainsk medlemskap i NATO. Jeg. I 2004, så jeg mener, ja, nå er jeg åpen, ikke sant? Erkjennelsens tid er kommet. Men det er klart, fra norsk side var vi ikke begeistret, for å si det sånn. Og så i 2008 så kommer denne famøse setningen i kommuniket fra toppmøtet. NATO and Ukraine and Georgia will become members of NATO. Will become. Alle som var med på møtet visste det var ikke noen enighet om dette. Men det var George Bush som presset igjennom. Denne hovedsetningen ville han ha, selv om det ikke var noe annet. Håpet kom hos ukrainerne. Russerne ble engstelige, enda mer enn tidligere. Og der var vi i en helt ny situasjon. Så har vi gjentatt og gjentatt og gjentatt det i kommuniker. Jeg tror de fleste i dag erkjenner at den setningen fra 2008 var en dramatisk feil. Dramatisk feil. Og så er spørsmålet, kan vi komme dit at Ukraina blir medlem? Jeg tror ikke bare var det en bommert den gang, men jeg tror ukrainerne kommer til å bli grusomt skuffet. For jeg kan ikke se noe virkelig scenario som gjør det mulig å ta Ukraina opp i NATO i overskuelig fremtid. Vi snakket om en fredsavtale, så jeg hørte Stoltenbergs stabssjef sa bytte litt territorium mot NATO-medlemskap. Ja, men i all verdens rike. Ja, det er riktig at det formelt bare er NATO og Ukraina som skal bestemme dette her. Men russerne eksisterer også, ikke sant? Så snakker vi om en fredelig løsning. Hvorfor i all verden skulle russerne gå om på en fredelig løsning hvis det fører til Ukrainas NATO-medlemskap? Dermed så sitter du i noe som er det verst mulige løsningen,
som er konflikten som pågår og pågår og pågår og pågår, og som koster oss mye. Nå vet jeg, det tar mye tid. Du får mindre tid i samtalen etterpå. Bare fortsett. Men jeg må fullføre dette, for jeg tror vi er i ferd med å gjøre ukrainerne en bjørntjeneste, og jeg tror de er i ferd med å oppdage det. Og det er dramatisk. Man må aldri love noe man ikke kan holde. Det gjelder både i familieliv. Du smiler, du. Er det noe du har å fortelle meg? Og det gjelder i storpolitikken. Nei, dette er livsfarlige baner å bevege seg inn på. Sverige og Finland kommer nå inn. Ja, Erdogan har ikke liksom fratatt seg selv siste muligheten på å spenne bein enda, da, men jeg tror det skjer. Hva er jeg engstelig for da? På en måte er jeg glad for at Sverige og Finland kommer med. Men under den forutsetningen at de bidrar til en politikk som er lavspenningssøkende i nord. Slik den politikken som vi har ført i 10 år etter 10 år. Hvis det er det motsatte vi ser, nemlig at svenskene og finnene åpner opp for mer amerikanske baser, mer permanent tilstedeværelse, kjernevåpenspørsmålet diskutert på en annen måte enn oss, og så videre, ja, da tvinger de også Norge inn i en politikk som ligner på den politikken. Da har vi økt spenningen i nordområden. Så her må jeg si, håper jeg at vi kan få en dialog i Norden som gjør at vi kommer ut av dette på en skikkelig måte. Helt til slutt må jeg si noe om Midtøsten. Og da, jeg, la meg binde dette også opp til dette med Ukraina. Ja, det er klart at det er palestinerne og israelerne som lider først og fremst av den krigen som pågår. Men ukrainerne rammes også. Og hvorfor det? Vi har lovet at vi skal bidra med store summer for å hjelpe til oppbyggingen av Ukraina. Det er et generasjonsprosjekt, et gigantisk generasjonsprosjekt. Se hvordan det ligger i Gaza nå. Ruiner. Ruiner. Hvem skal bygge det opp? Palestinerne? Israelerne? Nei. Det er det internasjonale samfunnet. Norge er fortsatt leder i den internasjonale giverlandsgruppen. Det kommer det å koste. Og jeg er redd for at det kommer ikke på toppen av det som skjer overfor Ukraina. Ja. Dette kommer til å bety mindre penger for gjenoppbyggingen av Ukraina. Så jeg må si at det vi opplever nå, det er forferdelig vanskelig. Som Saddam skjønner, jeg er veldig for fred, altså. Men jeg ser liksom ikke noen vei nå. Det var løfterikt at kineserne plutselig engasjerte seg. Noen sier, ikke sant, at Kina og Russland kommer stadig nærmere av hverandre. Og da leser man disse kommunikéer hvor de sier at evig troskap og kjærlighet dekker alle områder og så videre. Det er jo sånn som diplomater og politikere sier, ikke sant? Jeg har sagt mye sånn selv, men ikke på det nivået. Det var ingen som la merke til det. Det er akkurat som Norden skal bli den mest integrerte digitale regionen i verden, sa statsministeren for noen år siden. Det er klart, kineserne og russerne er ikke så glad i hverandre. Altså, hvis kineserne har vært så glad i Russland, hvorfor har de ikke stemt for dem i generalforsamlingen da? Ikke en eneste gang. Det er derfor når kineserne kom med sitt utspill, i stedet for sånn som både Ine Eriksen Søreide og Anniken Huitfeldt, nærmest skjøv det til side, som irrelevant. Det er rent politisk. Det er så primitivt at det er nesten ikke mulig å si. For hvilket land er det som er troverdig i Moskvas øyne? Det er jo Kina. I stedet burde vi ha intensivert dialogen med kineserne med en gang og sagt, hei, så flott, dere kan kanskje spille en rolle som ikke vi kan spille. Men det gjorde vi ikke. Så klager vi at kineserne har begynt å bruke sterkere språkbruk overfor Vesten. Ja, det er helt riktig det. Men det som jeg pleier å si, da jeg var liten og var ute og slåss, var du som begynte, ikke sant? Og sannelig var det vi som begynte. Når det gjelder Midtøsten, en ting som midt i det hele, det er, som er positivt, det er at jeg ser ikke at hverken USA, Russland eller Kina i dag har noen interesse av en utvidelse av krigen.
og at de alle sammen vil gjøre det de kan for å forsøke å holde den under kontroll. Kineserne mottar i dag fortsatt 30% av sin olje fra Midtøsten. Det er et kjempesvært engasjement når det gjelder det Belt and Road-initiativet i hele denne regionen. Det er ingen interesse. Russerne kan heller ikke, med den innflytelsen de har, som er begrenset, de kan heller ikke tjene noen ting på å ikke følge den linjen. La oss forsøke å holde dette innenfor det området der. Og så hvordan vi går videre. Jeg var med i noe som heter Mitchell-kommisjonen. I 6 måneder. Jagland, som var norsk representant, og så var det George Mitchell, Solana, som var EF-sjef. Jeg var da sherpaen til Torbjørn, og hadde et halvt år nede i Jerusalem og Ramallah, og gikk rundt og så olivenlunder kuttet ned, av bosetterne. En harassment uten like. En lærer som fortalte, en forretningsmann som fortalte oss, han fortalte hvordan han skulle kjøre barna til skolen. Jeg er snart ferdig nå. Skulle kjøre barna til skolen, da måtte han krysse gjennom 2 bosettingsområder, eller 2 israelsk kontrollerte områder, før han kom til skolen. Så sa han, hva skjer om morgenen? Jo, som regel så går det bra. Jeg ruller ned vinduet, viser frem mine papirer, og så videre. Ganske ofte så blir jeg beordret ut av bilen, og så blir jeg kroppsvisitert. Og så, ikke ofte, men regelmessig, blir jeg beordret til å legge meg ned på bakken, med ansiktet ned, og så sparker de på meg, for å kjenne om jeg har våpen. Og så sier han, hvem er det jeg er? Hvem er det jeg er for barna mine? Jo, jeg er helten deres. Og når helten behandles slik, hvordan kan du forhindre at raseriet utvikler seg videre? Og igjen, etter 2003 har det ikke vært noen skikkelige forhandlinger om hverken tostatsløsning eller noe annet siden Taba. Og der ligger vi. For meg så er liksom det store jeg håper på, det er at det skal vise seg en politiker eller en stat som tør å si vi må bevege oss inn i samtidens tidsalder igjen før dette går helt galt. Takk for meg. Tusen takk. Så nå er vi spent at noen nå kan snakke litt om fred. Som er det beste. Ja, det er ikke så lett. Det er hyggelig å være her. Jeg satt bakerst første del av dagen. Jeg så veldig mye grått hår og skjegg. Vi har et problem. Den verden som vi nå lever i, som vi alle har skjelt på og har gode grunner til å beklage oss over, den er skapt av vår generasjon. Vi har en stor del av ansvaret for det vi har gjort og det vi ikke har gjort. Det spørsmålet vi har diskutert i dag, det er veldig personlige spørsmål for meg. Jeg er pasifist, og norske stat dømte meg til 16 måneders fengsel for å nekte all form for verneplikt i sin tid. Noen år senere så ble jeg tiltatt for spioneri for å avslørte amerikanske baser i Norge. Bedømt et antall ganger, men ble til slutt frikjent i Høyesterett med 3-2 stemmer. Det var veldig nære at det gikk åt helvete. Ikke voldsaken, som dere kanskje husker noen av dere. 1986 kom siste dommen. Ja, siste dommen, men det var jo 83 rassian. 83 var rassian, politirassian. Første politirassian mot en avisrelasjon her i Norge siden Quisling var statsminister. Og det er viktig å vite at den gangen fikk vi støtte av det norske folk. Når staten dro inn pressestøtta til avisa vår, fikk vi bidrag fra fagforeninger, politiske partier, folk ga oss penger på gata for å kunne fortsette ut i avisa vår, selv om staten ville dømme oss som spioner med strafferamme på 21 år. Det er en annen debattklimat enn hva Frida og mine andre venner her oppdager i dag, når vi utskjelt bare antyder at det kan være nyansering i synet på
Ukraina. Som militærnekter har jeg jobbet i 120 land. Jeg har reist mye. Jeg er en hovedårsak til den globale oppvarmingen. Det sier i hvert fall mine barnebarn, som nå begynner å bli voksne. Og min barnebarn Klara, hun spør meg, hva har du drevet med, Jørgen? Det beste far, sier hun. Sånn som verden ser ut. Du har vært aktivist i ulike deler av verden. Du har jobbet med spørsmål om miljø og krig og fred. Men det blir bare verre og verre, sier Klara til meg. Det er ikke lett, altså. I 1995-96 så ble jeg engasjert i krigen i Tsjetsjenia. Reiste rundt i Tsjetsjenia, som var på samme nivå som vi sier i Gaza i dag. Og pratet både med russiske soldater og med Dudajev. Det var uka før han ble drept av russiske etterretningstjeneste. Og møtte soldatmødrene fra Russland, som dokumenterte overgrepene. Jeg våkner den dag i dag at mitt putvar lukter råttende lik. Lukten går ikke ut av hodet mitt. Det er et helvete å være i et krigsområde. Og jeg fikk under den perioden sympati for russiske soldater som gikk overgrep, for de var også offre i krigen. Det er ikke så lett som at den ene siden er gode, den andre er dårlige. De som lever i en krigsområde, de blir skadet for livet. Og Jonathan, som spilte gitar, en av mine studenter fra den hele år tilbake. Jeg har godt samarbeid med mange på den israelske siden, som i dag sliter med å være nektere, som har suttet i fengsel i Israel gang på gang på gang. De ble dømt gjerne 6 ganger for å nekte. Ok. Som forsker har jeg jobbet med å forsøke å få folk til å forstå hva en konflikt er. Og det er ikke så lett. Jeg ble headhuntet til å komme til Tromsø opp til Arne. Hun stod der i 2000 for å starte et fredssenter. Jeg forsøkte noen år, men det var ikke så lett. Det er mye byråkrati, mye administrasjon og mye pappersmølle som skal bekjempes for å kunne gjøre noe fornuftig på universiteter. Og en sak jeg har forsøkt å løfte fram når jeg møter journalister og aktivister, det er en misforståelse om at krig er en konflikt. Krig er ingen konflikt. Krig er et middel som visse aktører bruker i en konflikt. Og det er ikke så ikke å se forskjell på konflikten og de midlene som bruker. Ja, da er det bare krig som er muligheten da. Det er utrolig viktig å kunne skille hva handler konflikten om fra hva er det vi bruker for midler. Men dagens debatt handler bare om krigen som middel. Det er diskusjonen om hvilken våpen skal vi selge. Eller gi bort. Det er ikke hva konflikten handler om, hva vi er uenige om. Men skal vi ha missiler, fly, haubitser, granater, landminer? Og det er et resultat at ikke man lykkes å skille i hodet sitt forskjellen på midlene som brukes, og det konflikten handler om. Nå stjer litt vann her, jeg vet ikke om det. Ukraina. Har dere vært i Kiev, så har dere sett dette fantastisk store monumentet i sentrum av et vikingeskip. Det er fordi den første invasjonen var av skandinaviske vikinger til Ukraina, som grunnla staden, eller byen Kiev. Flytter vi oss lenger fram, så er den svenske kongen Karl den 12. En som forsøkte å ta Moskva, og gikk naturligvis den enkleste veien over slettene i Ukraina, og kjørte seg fast i lera i Ukraina, og fikk gi seg. Så kom Napoleon ridende, og kjørte fast i lera i Ukraina, på åkermarken, og fikk gi seg. Så kom Hitler gjennom Ukraina mot Moskva, og fikk gi seg. Når jeg pratet med eldre offiserer i Russland i dag, så sier de, vi har en historie som vi kjenner til om vikinger, Karl den 12., Napoleon, Hitler og nå NATO som kommer. Og det var vår begrunnelse for å skape Warszawa-pakten. For ved Russlands grenser skal de alltid ha russiske soldater på begge sider av grensa. Som en beskyttelsesmur mot flere invasjonsforsøk vestfra. Vi kan diskutere om dette er en korrekt beskrivelse, men det er deres diskurs. Det er slik de ser verden, og det er ikke helt urimelig.
I Sverige har debatten gått fra å først være veldig forsiktige, og så kom det et forslag, skal vi kunne sende hjelmer til Ukraina? Slik at det ikke blir skutt i hodet sitt. Eller vester. Ja, det kan man gå med på da. Og så var det da lastebiler for å kunne transportere våpen og soldater. Ja, det kan vi gå med på. Og så ble det gevær. Så ble det kanoner, droner, haubitser. Og det er JAS-planet, det store svenske krigsleketøyet, på gang og kunne eksporteres. Den her steg for steg. Og skal vi koble det her til neste mulige steg, så er det atomvåpen, naturligvis. Men jeg ser en viss motstand mot å bruke atomvåpen. Og hvorfor er det motstand mot å bruke atomvåpen? Jo, fordi konsekvensene er for store. Det er for store ødeleggelser. Men når det var med meg i Grossen i påsken 96, så var det 4 kvadratkilometer helt platt, ikke en bygning igjen. Samme som jeg så på bildet fra Hiroshima og Nagasaki, utradierte byer, og det er på gang i Gaza akkurat nå. Så da er mitt spørsmål, hvorfor grenser akkurat ved atomvåpen? Min grense går ved eskalering og væpnet konflikt i hele tatt. Prisen er ikke verdt dette. Det er for store kostnader, også ved moderne, konvensjonell krigføring, spesielt i byområder. Hver eneste bombe som faller i Gaza i dag genererer minst 100 potensielle terrorister i fremtiden, som hater Israel, hater USA og hater oss. Og de forsvinner ikke over natta. Vi skaper en verden som våre barn og barn kan ta over, som er en mye dårligere stand til å hantere konflikter enn den vi nå har. Forhandlinger, det er bra. Men kanskje ikke alltid ifølge den norske modellen. Osloavtalen. Oslo er litt skjellsord i Ramallah i dag. Hemmelige møter i Sarpsborg mellom sekulære Fatah og det israelske Arbeiderpartiet kunne tvinge fram en avtale på kort tid. Skal ikke han få vite huset? Og så hadde han utesluttet de viktige aktørene. For eksempel Hamas, ortodoxe jøder, som ble forbannet fordi andre skal ta over beslutningen om deres fremtid. Vi skapet en situasjon i Israel, slik at de ortodoxe jødene for å hindre Osloavtalen blir realisert, skjøt sin egen statsminister. Det hviler et tungt ansvar på det mordet på Osloavtalen og politikere her i Oslo. Konflikter er komplekse. Veldig komplekse. Vi må forstå at vi må kunne invitere flere aktører. Jeg jobbet forfattet på tidlig 2000-tall med å organisere en boykott av bosetningsprodukter til resten av verden. Og da hadde vi samtidig store diskusjoner med Hamas-folk. Og da var det et krav fra omverden. Det må bli mer demokratiske. Det må skape demokratiske institusjoner. Forfattet var ikke spesielt demokratisk. Man kan si mye vakkert om Arafat, men han var bedre på å hantere Kalashnikov enn human rights. Og når man til slutt fikk et gjennomslag for å ha et åpent valg i Palestina i 2005, var man enig om det, og gjennomførte det i 2006. Og Hamas motvillig gikk til slutt med på dette her, så vinner de valget. Hva gjør omverden da? Israel, USA og en del europeiske stater bevepner Fatah for å bekjempe Hamas på Vestbanken. Ingen gratulerte Hamas med valgseieren, og de ba på sine knær, hjelp oss å lære hvordan vi skal drive et land. Ingen norske fagforeninger, ingen partier, hva jeg vet, ingen kirker, støtte Hamas som vant et fritt og demokratisk valg. Det var tyst, i beste fall. Og resultatet ser vi på Gaza i dag, de slår tilbake. Vår idé om demokratiske valg, ja, det forsøkte de, og det lykkes, men vi drepte dem ved hjelp av israelske soldater og hjelp av Fatah. Sånn er korka forhandlingsresultater.
Vi må ta de mulighetene som dukker opp når de er der. Invitere flere enn to aktører. Og la det ta tid. Det er ikke enkelt, på ingen måte. Jeg bruker å illustrere konflikters kompleksitet med mitt eget liv. Min første skilsmisse var vanskelig. Men det var ikke meg og min kone. Kun. Det var to barn som var viktige aktører og ville ha et ord med i laget. Banken eide huset. Det var to svigermødre som gjerne ville delta i diskusjonen om hva som skulle skje. Så jeg kan veldig lett ramte opp 10 aktører i en skilsmissesituasjon. I Midtøsten er det noen hundre. Og ikke alle kan delta på samme linje, men å kun ha to i hemmelige møter, det er korka og kontraproduktivt og slår tilbake. Her kreves det kunnskap om hvordan konflikter skal kunne hanteres på lang sikt. Norge skryter av sine forhandlinger. Det er ikke så mye å henge i jordbruksfred. Det er relativt få lykka resultat de seneste 20-30 årene. Jeg vet ikke riktig hva som skjer. Når jeg startet i Tromsø, så spurte jeg UD om vi kunne få noen kurser, de vil ha kurser hos oss. Nei, for de handler forhandlinger mest om personlige relasjoner. Og ikke kunnskap om konflikters dynamikk og så videre. Det kanskje er mye personlige relasjoner. Et siste eksempel. 2011. Et konvensjonelt, klassisk imperialistisk krig i Afrika. Mot Gaddafi. Hvem var det som sa nei til den krigen? Veldig, veldig få i vår del av verden av de som skulle bombe. Les referatet av den svenske riksdagen. Der var det en offentlig debatt i plenisalen. Skal vi sende et bombefly til Libya eller ikke? Et parti sier, det blir kaos. Det blir borgerkrig. Det blir store flyktningestemmer til Europa. Vi kan ikke bygge fred med bomber. De blir nedstemt. Hvilket parti var det i Sverige som var den eneste som hadde korrekt analyse og sa nei til bombingen? Det var Sverigedemokraterne. Brunskjortene. Det er pinlig det. Det er jævla pinlig for Sverige som stat. Og her var det stort sett tyst. Du hoppet av partiet ditt på grunn av den krigen, eller hør? Ja, etter 50 år. Altså, vi må ta muligheten når det finnes der. Ta den på alvor og satse litt. Nå skal jeg... Det er platta for lenge, ikke? Ja. Steng meg. Takk for meg. Hei. Tusen takk. Jeg håper at forsamlingen tilgir meg, det er jeg ganske sikker på. Og vi har brukt såpass mye tid på disse første innleggene, som på mange måter også blir nesten de siste. For jeg synes det har vært verdifulle refleksjoner, sammenhengende tanker, og det vil allikevel ikke være muligheter for å gå i dybden i noen tilspissede debatter. Jeg tror alle har hatt ulike innfallsvinkler og dermed breddet ut debatten ganske mye. Men vi har noen minutter igjen, i hvert fall 12-13. Og jeg kunne i hvert fall tenke meg, hvis noen hadde noen raske refleksjoner om dette som nå er sagt om, i forbindelse med at Forsvarskommisjonen kom, at den hovedtendensen der, at nå er liksom situasjonen blitt helt annerledes i Norge etter Ukraina-situasjonen, og at den etter mitt syn legger veldig mye opp til et NATO som er et ekspansivt, offensivt, og etter Madrid og Vilnius-toppmøtene også, rettet inn mot Kina. Er det liksom en lesning som er allmenn? Og hvis man har et halvt minutt til i tillegg, hva kan vi gjøre, eller dere som innledere, gjøre for å forsøke å utvide dette rommet som Sigurd Allan og andre har snakket om, til å få en debatt som sprenger de grensene som vi har sett i massemediene? Alle aviser, enten høyre sidas mange aviser, eller venstre sidas eneste, eller alle de støvletrampene uniformerte folka som okkuperer TV-studiene våre. Har vi noen muligheter i denne situasjonen her? Hva kan vi liksom gjøre? Vi har fastslått at ingen av oss kan løse de to krigene, eller konfliktene, men kan vi liksom gjøre et eller annet i det lille, vår egen lille navle?
vår navle kan også studeres på ulike måter. Noen av dere, det får et par tre minutter hver. Kan dere ikke, hvis noen føler seg... Ja, vi har ikke noen muligheter. Nei. Jeg vil gjerne satse på å fostre kloke barn. Har dere egne barn, sats på dem. Eller så har dere andres barn. Fostre en ny generasjon som tenker klokere enn hva vi har gjort. Det er en framtidshåp fra min side. Utdannelse, og kanskje ikke så mye på det formelle utdannelsen, men folkbildning heter det på svensk. Altså, få folk til å forstå, lære seg saker. Det er utrolig viktig. Ellers får vi en sånn fordummende debatt på de her sosiale mediene, som ikke hjelper noen ting. Ja, det var en appell. Synne Bjørnvik, har du en appell også? Eller en refleksjon? Ja, jeg vet ikke om jeg har en appell, men jeg tror det er viktig å utvide rommet for hva som er lov å si. Og vi er nødt til å snakke om NATO-medlemskapet. Hva betyr det egentlig? Og jeg mener jo det at gjennom å være medlem i NATO og gjennom å ha et bilateralt forsvarssamarbeid med USA, så er det min mening at vi øker risikoen for at Norge blir trukket inn i en eventuell krig. Og det er jo helt klart i NATOs nye strategiske konsept, USA sin nye forsvarsstrategi, så er USA definert som den dimensjonerende trusselen. Det er ikke usannsynlig at Norge i en eventuell konfrontasjon i fremtiden, der USA forsøker å demme opp for Kina sin vekst, vil kunne komme til å forvente at Norge bidrar med fregatter eller etterretning eller andre ting. Og det må vi være litt sånn bevisst på. Og så er det noe med Norges beliggenhet. Vi har en geostrategisk beliggenhet, kapasiteter innenfor etterretning, forhåndslagring, flybaser, som gjør Norge til et potensielt bombemål. Og det har jo vært utgangspunktet for at Norge har hatt selvpålagte restriksjoner innenfor NATO. At vi har avgrenset oss overfor USA. Og den tanken er vi gradvis på vei bort ifra. Jeg er veldig bekymret for hva det betyr når Norge har en plassering tett opp imot basene på Kola, som utgjør Russland sin viktigste andre slags evne, altså evne til å gjengjelde eventuelt angrep. Og nå som Russland er så konvensjonelt svekket, så blir atomvåpen enda viktigere for deres forsvarsstrategi. Så der er jeg litt uenig om at atomvåpen ikke lenger spiller noen rolle. For tvert imot så har også USA varslet, og NATO varslet, en fornyet nuclear posture. Med amerikanske baser i Norge, Sverige, Finland kanskje, så kan det bety at USA utstasjonerer atomvåpen eller andre typer weaponry i Norden. Det øker sjansen for eskalerende misforståelser som kan i verste fall da, utløse en atomkrig som kanskje ikke er planlagt, men som likevel kan skje, og det er det som er så farlig. Kai Eide, du bør kanskje også ha en kort refleksjon om det som mange i det unisone Norge nå sier, at etter Ukraina så er Norge mye mer utsatt enn før. Risikoen for russisk angrep, derfor må forsvarsbudsjettet, militærbudsjettet, krigsbudsjettet økes voldsomt. Ser du en sånn økt risiko rettet mot Norge? Nei. Jeg gjør ikke det. Jeg ser et Russland som er mye svakere enn det vi trodde det var. Og som kommer til å ta lang tid før de kan bygge seg opp til det vi trodde de var. Men akkurat samme var på 50 år. Da hadde vi noe som heter missile gap. Vi trodde russerne var, eller Sovjetunionen var mye, mye større enn det de var. Og så bygget vi opp voldsomt på vestlig side. Så vi hadde brukt masse penger som ikke var nødvendig. Men altså, jeg tror vi skal ha et relativt sånn... jeg tror ikke vi skal ha et alt for anstrengt forhold til dette med hvordan Russland fremstår som noen trussel mot Norge. Men det er klart, og det har det vel ikke gjort på så lenge man kan minnes heller, eller aldri. Jeg må si, det som er viktig for meg, er at Norge bygger opp et forsvar som gjør at vi virkelig kan si at det er Norge, eller nå blir det Norden da, Norge som er NATO i nord. I våre områder er det Norge som er NATO. Det er ikke USA som er NATO. Og hvis vi blir
Hvis vi ikke blir sterkere selv, så er det USA vi må til, uansett om det er en bitteliten hendelse, så påkrever det amerikanske hjelp og reaksjoner. Det er en veldig ubehagelig situasjon, men det krever da, altså, ikke sant? At vi bygger opp, gjør det med det forsvaret vi har, som vi har latt ligge, etter min mening, alt for lenge, uten å gjøre noe særlig med. Kan jeg bare få lov å komme med en kommentar til på Ukraina, så jeg ikke nevner det. Det er bare for å gjøre meg enda mer upopulær. Jeg sa at Ukraina og NATO-medlemskap, det har jeg stor, stor tvil. Men jeg vil gjerne at vi kommer inn i en form for forhandlinger på et eller annet tidspunkt. Det tror jeg er viktig, for at territoriet og så videre, ikke sånn, sånn om mulig så bør det avklares. Så det er jo ikke bare territoriet, men det skal massevis av ordninger til rundt for å sørge for at avtalen overholdes, og så videre, og så videre. Det kommer til svære forhandlinger. Men for å komme inn i forhandlinger, så må vi sørge for at russerne tar ukrainerne alvorlig. Og i dag ser vi altså at, eller veldig mange rapporter sier at ukrainerne er i ferd med å løpe ut for, av, ikke har noe mer ammunisjon. Det har gått voldsomt tregt å få ammunisjonsproduksjon på et nivå som gjør at vi kan gi dem det de trenger. Hvis vi ikke gjør det, da tror jeg vi går i retning av et ukrainsk nederlag, og med det mener jeg ikke at Putin får det som han vil fra sine første visjoner, men at ukrainerne ikke får noe, ender opp som store taper. Betyr det, det er kort til alle, betyr det at når man snakker om fredsløsning, ingen har snakket om Norges rolle, det er jo ganske realistisk at man ikke har snakket så mye om det når man snakker om fredsløsninger, men betyr det at Norge ikke kan spille noen som helst rolle så lenge NATO er de som definerer norsk sikkerhetspolitikk. Er det å forstå sånn? Veldig kort, det er nesten et ja-nei-spørsmål til slutt. Nei, altså, jeg mener at i denne konflikten her, så tror jeg vi må kunne ta inn over oss at vi har ikke noen råd å spille som noen megler, ikke sant? Mellom, for det er blitt veldig mye nå en kamp mellom Ukraina og Vesten. Det er sånn det oppfattes. Og da liksom ha oss til å forhandle med, eller være megler med russene, så vil det se litt snort ut. Så der må dere finne en annen løsning. Jeg synes det er veldig interessant at flere land liksom melder kineserne gjort det. De har ikke erfaring. Det er veldig interessant å se altså, hvordan Qatar nå er i ferd med å spille seg opp som, hva skal jeg si, følger veldig mye med i hva Norge har gjort. Så når det gjelder Midtøsten, tror jeg også det vil være veldig vanskelig for oss å spille en rolle. Men det må jeg si til dere alle sammen, at ikke harselere med Norges fredsinnsats. Ja, Oslo-prosessen har ikke vært noen glitrende suksess. Men det dere skal være klare også er at Norge har engasjert seg i mange flere konflikter enn det noen av dere vil tro. Vi hører om en del som har gått gærent, men vi hører som regel ikke om det som har gått bra. Fordi det ofte er for sensitivt for det landet det gjelder. At man skulle gå ut og si at her er Norge, sånn og sånn. Det er for følsomt. Derfor så hører man aldri noe om det. Så det å få et fullt bilde av hva Norge gjør, om det leder noe sted eller ikke, det er vanskelig å si. Og så er det en ting som er viktig, som jeg har sett i Colombia, og det er, du får aldri til en fredelig løsning som varer uten at partene selv har eierskap til den. Der de ikke har den eierskapen, så blir det ingen løsning. Da er det en påtvunget løsning, og den varer ikke. Helt til slutt, Bjørbæk, du vil ha en litt ord til slutt. Du representerer jo et parti som er det eneste av stortingspartiene som er motstander av norsk medlemskap i NATO. Så da er det passelig at du får siste ord i ett minutt. Jeg har ikke spurt deg om hva du mener om partiet ditt. Nei. I våpenleveransene, men det sa du jo en del om. Det er vel egentlig, vennlig sånn. Det er vel egentlig ganske kjent. Nei, altså vi lever jo i tid som er preget av stormaktsrivalisering. Jeg synes det er skummel tid. Og også situasjonen i Midtøsten kan bli farlig, og det kan smelle på et eller annet tidspunkt mer enn det det har gjort
til nå. Og så er jeg blant de som er bekymret for den dyp integreringen i NATO som foregår nå, der det er vanskeligere å skille mellom hva er egentlig Norges nasjonale forsvar og hva er NATO-forsvaret. Og du var inne på det med at Norge er NATO i nord. Ja, mer og mer så blir NATO NATO i nord. Og det er ikke bra for Norge, for Norge har hatt en mye mer forutsigbar tilstedeværelse i nordområdene enn det USA har, som har en mye mer aggressiv fremferd. Og så er jeg bekymret for at vi nå ser til NATO i stedet for FN. FN er ikke perfekt, men nå er det NATO som har spilt rollen som FN burde ha spilt i verden. Og jeg tenker at grunnlaget for fred i verden, uansett hvor det er rettferdig fordeling, det er folkeretten, det er å forsvare nasjonene sin rett til selvbestemmelse, og det er nedrusting globalt, det er fredsmekling, og det er gjenoppbygging etter konflikter. Og jeg mener at heller enn å være en del av denne blokkpolitikken, der alt handler om å være en del av den store, sterke NATO og posisjonere oss overfor det at USA styrer NATO. Og Norge har jo på grunn av det meldt seg på i alle de her krigene for å kunne vise seg som en troverdig og god alliert. Heller enn det så burde vi synliggjøre et multilateralt fredsfremmende samarbeid der FN står sterkt sammen med andre regionale samarbeidsorganer som Arktisk Råd og OSSE og Europarådet og så videre. Og den kollektive sikkerheten, den sikkerheten som er basert på at jeg ikke er trygg, med mindre naboen er trygg, og at den kapitalistiske konkurransen, som også er en del av dette, erstattes med en annen type tanke. Altså, NATO er også et imperialistisk prosjekt, mener jeg. Og det skal vi være klar over. Vi er med, som en del av NATO, så er vi med på å posisjonere USA i verden på bekostning av andre land. Jeg vil bare si til Synne at jeg er helt enig med det du sa om Kina og NATO. Jeg synes det er helt unødvendig og veldig farlig å fremstille Kina som en fiende. Ja, det er på mange måter en utfordring. Jeg ser det ikke som en trussel. Og vi må slutte med denne voldsomme språkbruken. Hjertelig takk til dere tre. Jeg hadde håpet at vi nå skulle løfte oss opp i optimisme og sånn. Men Sigurd Aldern har bedt om å få to ord, og da sier jeg to ord. Alt utover to år går på bekostning av demonstrasjonen. Det er greit, Tore. Takk til innlederne. Takk til ordstyrerne. Og til dere som møtte opp. Det finnes alltid alternativer til krig. Og kampen for nye veier til fred, den fortsetter. God tur hjem, og god tur til Gaza-markeringen. Takk.